Ja, gjør vi oss klart en nytt eventyr på Trillemark fra Rollagfjell. 8. mai. Dette er nysnøen som kom her om dagen. Men fortsatt barflekker. Barflekkene kommer fram. Jeg skal finne barflekk i dag. Jeg lover. Si det igjen. You're all right, ready to go. Bye. Yes. Bye bye. Let go go. Det gjør godt å se sånne skilt. Det er helt sikkert. Veldig fin torvmås da. Flyter rundt på truger, og jeg suser fram på ski. Jenta, ja. Ser at vinteren er på hell, ja. Og at våren er på vin. Ja. Griper dagen i dag. Da kan du vifte med halen, Petra. Vift med halen, sånn ja. Ja, sånn ja. Ja, den er fin. Det gode livet leves her og nå. Jeg må bare si det, selv om dagen snart er litt grå. Det gode livet, ja det leves her og nå. Da er vi enige om å være uenige at dette er en knall. At her er det rett, og her ligger vi med huet og forteltet mot surva der. Og så her kan vi gå tur på barflekk. 100 meter den veien, og 100 meter den veien. Da blir det tur i solnedgangen. Kjenner lukta av løv og jord. Smaker
tenker på virkeligheten. Den trenger ingen store ord. Jeg synger til alt som lever, til deg som spirer og gror. Ja, til Porsche og Selje og Hassel, ja, til hele denne jord. Gode livet leves her og nå. Hvor ofte må jeg si det, det er alt det du kan få. Er dere ute i tjokkregnet? Vi er nå ute i tjokkregnet. Vi vil gjerne inn. Vi vil komme inn. Komme inn. Velkommen. Da er vi inne fra sovesalen i Drillmark 9. mai. Og det er kaffe, te og kos. Og er det frokost? Det var dere med å forberede frokost dere nå. Ja, jeg sitter og hører noen sånne kjente lyder. Ja, stemmer det, Petra. Jeg har fått frokost. Det snør, jeg. Ja, ja, så er det snør. Det er straks avmarsj fra basecamp til marka Rollandfjell. Er du klar, Pernille? Er du klar? Ja. Ja. Hun sier her er min sannhet. Den er enkel, det kan du jo se. Vær ydmyk og alltid takknemlig. Lytt til hjertet, først da kan du be. Lytter til nattergalen og bokfinkens jublende rop. Koret i sommerkvelden